Neste parti i vår lille videoserie som tar for seg Magnus Carlsens briljante partier, det et parti Magnus spilte mot Wang Hao i Karo Khans forsvar. Veldig, veldig solid og god åpning. Her hadde Magnus over 2800 rating, så drøyt 100 poeng nesten over kineseren som motstander her på 2731, men det nå bare tall, det skal spilles. Og det gjorde virkelig Magnus i det partiet her. Han vartet opp med en liten oppvisning i hvordan spille tålmodig, kontrollert angrepssjakk. Spiller her en litt uvanlig variant mot dette Karo Khan-forsvaret. Spiller løperen til E3. Velger da bare å fokusere på å få ut brikkene. Det gjør også kineseren. Han skal bryte med C5 og kanskje få andre hesten sin inn hit. Hesten går ut, og vi ser veldig tålmodig og enkelt spill fra spillerne her. Ja, så kommer det kanskje det første overraskende trekket her da fra Magnus, og det hesten ut på kanten, og det kan man jo lure litt på hvorfor gjør han det. Jo, når han skal ha løperparret, det berømte løperparret, han skal ta denne løperen på G6 og samtidig gjøre klar da for et angrep på denne fløyen senere, og da vil det være gunstig for Magnus å ha fjernet en viktig forsvarsbrikke. Så her er Magnus langt foran da i både skoene, men også fremme i tid. Han ser for seg at det kan bli gunstig på sikt. Prøver å bryte opp i sentrumet her, Wang Hao. Det er en god beslutning med Magnus. Lar seg ikke vippe pinnen. Han spiller bare bonden frem til C3. Ønsker da å slå tilbake med sin bonde og holde sentrum intakt. Hesten går ut som proklamert tidligere til C6. Og da ser Magnus sitt snitt i å bare bytte her. Og så sender hesten til F3. God kontroll i sentrum og to løpere her, og det ser helt fint og bra ut dette for hvit, men man kan ikke se at det er noen store angrepsmuligheter som ligger åpen for Magnus her nå. Det ser ganske trygt og bra ut for sort, men bare vent, i løpet av et par trekk så ser vi en ganske drastisk utvikling her på kongefløyen. Sort spiller her borte, aner fred og ingen fare, og så kommer et ganske slu trekk her, G3. Det ser veldig uskyldig ut, men planen er nå å ekspandere på kongefløyen med H4, kanskje få kongen opp til G2 og få med tårn i H-linja, og så bryte opp her borte. Vi ser at det er ikke spesielt fristende for sort å rokere denne veien da, og han kan ikke rokere, og så sender kongen i sikkerhet til dronningfløyen, for der har jo tårnet allerede flyttet, og her er det også potensielt ganske åpent, så denne kongen må antagelig rokere hit, eller bli i midten. Da ser Magnus at ja, det her er en fin anledning til å begynne å spille på angrep. Så løper han ut her, H4, tar da mer terreng her borte, begrenser sorts muligheter med disse bøndene her. Det er ikke farlig å gå på med bøndene foran egen konge så lenge det ikke er mulig for motstandere å komme seg inn bak disse bøndene og utnytte det. Her er det ingen sorte angrepsbrikker i nærheten, så her er det trygt og godt å ta litt terreng på denne måten. B5, Magnus evner da, som den fantastiske spilleren han er, å spille på begge fløyer. Det er også veldig viktig. Han spiller A4 og holder da sort i sjakk her borte, tvinger da dronningen frem til å beskytte. Og da har vi fått dronningen lenger unna forsvaret av sorts konge. Det er veldig, veldig lurt og smart spilt av Magnus. Kongen går frem til G2. Sort velger å låse spillet her borte, skal komme på med B-bonden siden og prøve å skape en svakhet her ved å angripe kjeden av hvits bondestruktur. Det har han rett og slett ikke tid til her altså. Hesten går frem til G5, og vi ser nå veldig tydelig hva Magnus sikter seg inn på. Det er da roten av sorts bondestruktur, det litt svake feltet på F7, også disse bøndene her er på lyse felter, og det er jo musikk i denne løperens ører, for den kan jo spise opp alle hvis den får mulighet. Så der ser vi da hvor viktig det kan være å ha begge løpere, altså løperparre. Da kan du spille på langt flere strenger enn hvis ikke. Dronningen tilbake. Løperen går på i angrepsposisjonen her. Kan være veldig aktuelt å gjøre et lite offer her, for eksempel med en av disse lettoffiserene. Veldig sårbar for det sort, så han føler han må slå ut denne. Magnus kommer på med sin løper. Da ser vi nå planen er tydelig. Vi skal åpne opp. Kommer et brekkjern av et bondebrudd med H4 og H5 rett som det er. Og det lite sort kan gjøre for å forsvare seg mot dette. Han spiller hesten i posisjonen her borte.
H5, den må nesten slås ut. Løperen slår. Hesten går på videre, prøver da å spille her borte Wang Hao, men det er for nyttes, det hjelper ikke. Magnus offrer nå bare plutselig offiser. Løper slår F7, dronningen kan ikke slå den, for da kommer tårnet opp og tar tårnet der, og det vil være veldig bra for Magnus. Så han må ta med sin konge. Dette har selvfølgelig Magnus kalkulert før han offrer, han spiller ikke på må for denne mannen. Slår ut her, nå går det fort altså, tårnet kommer på, kongen inn hit, dronningen opp i angrepsposisjon. Her er det ingen, spiller ingen rolle at sort har en hest ekstra her, for den står her borte, den gjør ingenting. Tårnet kommer inn for å forsvare kongen, men så fullfører Magnus på briljant vis her. Han spiller løperen til F6. Og her er det kroken på døra. Det er ingenting sort kan gjøre for å forsvare seg. Hvis han tar denne, så er det helt krise med noe slikt. Men det er langt mer effektivt å spille dronningen hit. For da får man en ekstra dronning. Det er fortsatt rom for å gjøre feil her. Tårnet hit. Så ser vi det at sort plutselig har også en trussel på vår egen dronning. Da må vi kanskje slå denne ut. Dette er ikke like klart på langt nær. Magnus han spiller fornuftig og nøyaktig hele partiet, og etter løper F6 så ga faktisk kinesiske Wang Hao opp, nettopp fordi han så disse variantene vi jobbet oss gjennom nå. Han kommer til å miste hele huset, og da var det bare å gi opp. Et fantastisk og enkelt parti av Magnus. Det ser veldig enkelt ut når han gjør dette, men bak dette ligger det mange konkrete og vanskelige avgjørelser og beregninger for å komme frem til de riktige metodene. Men for en god spiller så ser det alltid enkelt ut.